Velkommen til Karting NM 2021 i Bergen. Etter et vel gjennomført NM i Bergen skal stafettpinnen leveres videre til neste års arrangør. Men før vi gjør det, så unner vi oss å ta et lite tilbakeblikk. You're better than this. Keep breaking the sweat. You're giving it all and no one really sees you yet. On top of the ball. You're making the calls. You're getting it in, but still you seem to hit the wall. But they still seem to love your messed up jaded soul. That keeps on moving on. I koronaåret ble Norgesmesterskapet i karting avviklet i Bergen, og aldri har temperaturen vært så høy på Eikås motorsenter. Nei, det begynner å bli varmt nå, og mye fest i banen, så det er litt uvant for oss som er vant til å kjøre her. Så har ikke det vært så bra feste tidligere. På den nye asfalten vi har fått her på Eikås nå, så har ikke vi hatt så stor konkurranse med så mange karter. Og nå er det veldig varmt, det veldig mye, blir veldig mye gummi i banen. Og det blir et veldig godt feste, mye bedre feste enn vi er vant til. Så det ligger an til banerekorder i alle klasser. Så det er litt utfordrende nå med å få det til å gå lettest mulig. Jeg er fornøyd med tidene. Ja, det begynner å komme seg nå. Hey, you're looking what you got cooking. Summer helgen. Nå er vi ferdig med hele gildet. Varm, solfylt i Bergen. Det hadde vi ikke trodd at vi skulle få tre dager her med knallvær. Kjøringen har vært helt enestående. Det har vært fighting i alle klasser. Og jeg tror samtlige her har gått med smil om munnen hele helgen. Nå er NM over. Hva skal du i gang med nå? Nå skal vi finne en ny NM-arrangør. For 2022. Vi har jo strekket oss etter, og Bergen har definitivt levert til terningkast 6. Karting NM 2022 står nå på tur, og vi skal avsløre neste års arrangør. Skal vi til Østfold og kjøre NM i karting hos KNA Varna. Gratulerer og masse lykke til!